Sløyemetoden Japankutt utføres slik at man skråskjærer fisken fra bak ørebein og ut gjennom buk. Det er hodet med ørebein, brystfinna, bukfinna og slog som fjernes. J-kutt på uer medfører at man etter skjæringa renser fisken godt for slog og vasker den. J-kutt på blåkveite, improvisert på filmen, etterfølges også av rensing for slog og blodrygg samt god vasking.